Peppa gris. Jeg vil si Fantorangen. Det er fordi vi gjør akkurat det samme som isbilen. Vi loker rundt i huden og leverer, liksom. Vi bare loker rundt i huden, egentlig. Vil du ta den, eller? Nei. Ja. Snike på T-banen. Vi er for likestilling. Vi sier her og nå på natt og dag-intervju at vi er for likestilling. Det må det nok være Fretex sin. Hva er det han sier? Nei. Hva sier han igjen? Flekser nå. Cabene vil sekse nå. Det er vel basically det. Hva er det dumt det spørsmålet der? Hva sa han da? Eller la oss ikke ha noen sånne regionale grenser på sitt. Norsk musikk er norsk musikk. Jeg synes begge deler er fett, men det er ikke noe bergensrap er bedre enn oslorap. De hadde sine glory days de siste årene, men nå kommer vi, mann. Vi kommer. Alle sammen. Flex og gutta. Kjør Marstein. Marstein, hva er det på? Ferragamo. Ferragamo selvfølgelig, designerbukser, Nike joggesko, det er standard. Men litt forskjellig, man må ikke røpe drippen sin, skjønner du? Man må ikke gå med alt som er liksom det feteste akkurat nå. Vi må, ja. Variasjon er altså veldig viktig. Bergland. Ja. Peppa gris. Jeg vil si Fantorangen, altså. Skal ikke bimme raw, da blir det STD. Den finner du i tekstene mine. Det er pils. Jeg drittler sjokomelk, fordi jeg har drukket det sånn hele barneskolen. De 10-kroners kartongene, så det blir pils, altså.